Det en litt grå dag I Horten, men det ingen stopper for noe som helst. I dag skjer det nemlig noe spennende på dette pumpehuset ved havna. Gatekunstneren Martin Watson skal lage et kunstverk på veggen som vender ut mot veien. Verket skal synliggjøre den sterke kulturarven fra vikingtiden som Horten og Vestfold besitter. Arbeidet tiltrekker seg også en del presse. Det nemlig beregnet at verket skal stå ferdig allerede I dag.